Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på selve unionsoppløsningen i Norge. Og vi skal se da hvordan ideologiene og forskjellige tanker både endrer betingelsene da, og kan si, øker menneskers mulighet til demokratisk deltakelse og i Norges tilfelle selvstendighet. Her ser dere en tidslinje gjennom 1800-tallet. Og nå skal vi se da på årsakene til unionsoppløsninga. Skal jeg bruke litt da disse hovedpoengene i fremstillinga. Hvis dere tenker da at en av grunnene er demokratisering. At det som for så vidt skjer i 1814, altså denne personalunionen med felles utenrikspolitikk, det er jo for så vidt egentlig det som det avsluttes med, altså utenrikspolitikken eller konsulatsaken. Og så kan man også si at med det lokale selvstyret i 1830-årene, parlamentarismen i 1884 og en økende utvidelse av stemmeretten, det er jo en del av si, demokratiseringa som årsak til unionsoppløsningen. Og spesielt at denne utenrikspolitikken og konsulatsaken, den forener nordmennene for så vidt mot svenskekongen og kan si, toppskiktet da, i Sverige. Så statsrådssaken, parlamentarisme, indre selvstyre, konsulatsaken, altså fører til, som er en årsak da, til unionsoppløsninga. Men vi kan også se det fra kanskje et nasjonalistisk perspektiv, og det er spesielt da, ikke sant, nasjonalromantikken. Og i Norge så går kanskje nasjonalismen og demokratiseringen liksom side om side. Og kan si, ideene rundt nasjonalromantikken får på en måte en sånn renessanse i 1890-årene i det vi kaller en nyromantisk bevegelse, som jobber for å styrke den norske nasjonale bevisstheten, altså i konkurranse med Sverige, eller altså i motsats til Sverige. Og spesielt da denne flaggsaken, altså det rene norske flagg, var da spesielt viktig for Venstre, som er kanskje mest nasjonalistisk i dette. Høyre mot slutten, eller fram mot 1905, nærmer seg Venstre i kan si, norsk selvstendighet. Her har du et bilde av Erik Wenskiold, som illustrerer på en måte dette nasjonale perspektivet, altså på bygdene. Da. Sak da, som blir veldig sentral er denne konsulatsaken. Og det handler om at i unionen så hadde ikke Norge egen representasjon. Statsministeren var jo for så vidt svensk, men også utenrikspolitikken. Og i takt med industrialiseringen så er det jo mer eksport til utlandet. Og for å forvalte da på en måte norske økonomiske interesser i utlandet og skipsfarten, så mener nordmennene at det er forbigått da, siden svensk utenrikspolitikk på en måte fører en politikk som gagner dem. Så konsulatsaken handler om at de vil ha egne norske konsuler i utlandet som jobber for norske interesser. Og det er akkurat disse økonomiske interessene som blir da fremtredende, fordi i unionen så hadde vi da en, det vi kaller en mellomrikslov. Og den gjorde jo at det var tollfrihet mellom Sverige og Norge. Men i 1897, så med virkning i 1897, da, så oppheves mellomriksloven. Og da er det sånn at nå er det igjen toll mellom Norge og Sverige, altså selve unionslandene. Da. Og som sagt så er kanskje norske interesser mye mer retta vestover mot Storbritannia og USA.
Mens Sverige, i Sverige ser man kanskje en større kan si, proteksjonistisk, altså at man beskytter egen industri. Det er begrunnelsen for å oppheve da, denne mellomriksloven. Så samlet sett så er unionen kan si, ikke til en fordel da, for norsk økonomi, og da kommer også det som kan si, argument for oppløsninga. Og så handler det også om at Norge og Sverige er på sett og vis litt sånn orientert forskjellige i utenrikspolitikken. Og knyttet til nasjonal sikkerhet, så er det jo sånn at vi får jo en alliansepolitikk i Europa, altså frem mot første verdenskrig, hvor du har da en trippel entente. Bestående av de du ser på bildet der, altså Russland, Frankrike og Storbritannia. Og så har man da en trippelallianse mellom Tyskland, Italia og Østerrike og Ungarn. Og svenskene har en utenrikspolitikk som på en måte føyer seg litt etter tyskernes interesser, mens Norge i større grad er retta mot Storbritannia og USA. Så unionen i seg selv og kan på sett og vis sette konflikt da, for både svenske og nordmenn i en krig som kanskje kommer. Denne konsulatsaken den varer egentlig fra 1895 til 1904-1905. Og i mars 1905 så kommer kan si, det svenske forslaget, eller det kom jo tidligere, men det blir på en måte behandla da. Og det blir oppfatta av nordmennene som det vi kaller lydrike punkter. Det vil si at vi er underlagt Sverige og Sveriges interesser. Og nå kommer også Høyre veldig tydeligere med liksom på det som frontes da om konsulatsaken. Og Christian Michelsen blir statsminister i en samlingsregjering som er mer villig til å bryte unionsbåndene, da. Og han snakker noe sånn som at dette her har kjørt seg fast, og dette her er da en knute som ikke kunne løses opp, men måtte hugges. Og når da Christian Michelsen, som da representerer på sett og vis da en bred og stor regjering, bestående av både høyre og venstre, så er man villig til å på en måte gå linja helt ut. Og i mai 1905 så foregår det nå et spill i Stortinget, hvor man skal da vedta et norsk konsulatvesen. Uavhengig av hva svenskene måtte forholde seg til da. Og helt konkret så er det sånn at i den saksgangen da, som da først går til Stortinget, men som handler om regjering og kongemakt, så er det følgende. Så Stortinget vedtar å opprette et norsk konsulatvesen i slutten av mai 1905. Kongen nekter å sanksjonere det. Og så fortsetter da. De norske myndighetene de nekter å kontrasignere kongens beslutning om sanksjonsnekting. Og når da det skjer, så leverer statsrådene, altså med Christian Michelsen i spissen, de velger å gå av. Kongen nekter jo å la de gå av, fordi at da ville han ikke være kan si, konge. Fordi at hans oppgave er å skaffe landet en regjering. Og da nekter på en måte Michelsen og regjeringa, som for så vidt representerer hele landet, de nekter da altså de går av, uavhengig av hva kongen måtte si. Og Michelsen han melder da nå til Stortinget, og ikke lenger til kongen, og sier at de har gått av. Og så kommer denne at Stortinget vedtar da enstemmig denne 7.6-erklæringen. Som betyr i realiteten at siden kongen ikke har skaffet landet en regjering, så har kongen
ikke gjort sin plikt. Og hvis ikke han kan skaffe landet en regjering, så er jo for så vidt det også det eneste bindeleddet som de ser i unionen. Da. Og da er han heller ikke norsk konge. Helt konkret, altså Stortingets tolkning, da de erklærte at kongen ikke lenger utførte sine plikter og derfor ikke lenger var konge i Norge, det var jo veldig provoserende, både på kongen og svenske myndigheter. Og nå kom spørsmålet opp, hva nå? Og det var en reell krigsfrykt, og frontene var steile. Det var mobilisering langs grensene. Men herfra og ut så er det ingen vei tilbake i unionen mellom Sverige og Norge. Og her ser dere bildet av grensevakten i 1905. En grunn til at nordmennene kanskje tørte å gå linja helt ut, det er at det handler litt om utenrikspolitiske forhold. Da. Altså det ene er på en måte konflikten og tolkningen, sånn som nordmennene opplever dette som lydrike punkter. Mikkelsen kanskje undervurderer hva Stortinget gjorde 7. juni. Men når faktum, det var et faktum da, og bruddet ble der, så kunne jo stormaktene grepet inn. Men de gjorde ikke det, fordi de ønsket ikke et ustabilt Norden, fordi verden for øvrig hadde mer kompliserte ting å forholde seg til i disse alliansoppbyggingen som skjedde da før Første verdenskrig. Så med Storbritannias støtte, så innser også Sverige at det beste er at unionen oppløses. Fordi svenskene selv hadde både venstrepolitikere og arbeiderklassen, sosialdemokrater, de så med velvilje og ønsket for så vidt nordmennene selvstendighet. Sånn at de hadde også sine interne problemer å forholde seg til hvis kongen og på en måte, overklassen i Sverige valgte krig. Så da går det som det går. Det er sånn at man henvender seg da til prins Carl av Danmark, som da er allerede gift med Maud, en brittisk prinsesse. Og de har en sønn som da etter hvert får navnet Olav den femte. Så man kan jo se da egentlig hele perioden, altså fra 1814 til 1905 i ett, og forstå da litt grann hvordan Eidsvollmennene rydder på sett og vis grunnen for selvstendigheten da i 1905. En annen ting som kanskje er viktig, det er jo for så vidt også hvordan nordmennene velger styreform. Og det var jo spørsmål om først da et monarki eller en republikk. Det som på en måte talte for monarkiet da, det var at de valgte det, var for så vidt da, som står her, en tydelig demonstrasjon overfor stormaktene, da, Storbritannia for eksempel, om at unionsoppløsningen var en ren politisk handling og ikke en sosial revolusjon. Altså mer sånne republikanske krefter, det var langt mer fremtidredende i arbeiderklassen, og man fikk på sett og vis overtalt det norske folk da, til å velge monarkiet, og da var det ikke så provoserende for europeiske monarkier. Da. Så da ender vi der. Først den folkeavstemningen om prins Carl skal bli norsk konge og ut av union.
som er da disse folkeavstemningene. Det er to da, som skjer i 1905. En ting som dere kan se på nå er denne problemstillingen. Altså, drøft sammenhengen mellom indre selvstyre i 1814, kampen for parlamentarismen og selve unionsoppløsningen.